Hallo alle sammen, Eselkongen her. Jeg har noen i bakgrunnen, hvis dere hører det. Det er Carl. Jeg og han har nettopp blitt grifa, og det er ikke helt bra. Som dere ser, så er det hele byen som har brent ned nesten. Stort sett absolutt alt, unnom kirka og bryggeriet. Her har du da Carls hus. Fullstendig ødelagt. Samme mitt. Og dette her har skjedd 3 ganger i løpet av 48 timer. De 2 første gangene fikste vi det, så nå har hele driten brent ned. Så det er ganske trist egentlig. Er du ikke enig? Så var alle disse her vekke, og nå er de fortsatt vekke, på ny. Fikste opp alt. Så det var egentlig bare det, jeg vil si. Det kom sikkert ganske lenge tid før vi har fått fiksa dette her igjen, så. Og de 2 husene her, de forsvant dessverre. Det er bare Skype-en. Men ja, da snakkes vi. Eselkongen, over og ut.